Som kokk har jeg alltid vært opptatt av å bruke hele dyret, og det er nettopp det vi skal gjennom Vestland. Her i Bergen faktisk, så finner vi de første sporene til tamsau, og det beviser jo egentlig bare hvor viktig dette dyret har vært for forvaltningen av den unike og krevende naturen vi har her. Fra høye fjell, djupe daler og enorme skjærgårder. Vi skal hedre sauen med respekt, og gjennom Vestland skal det få smake på denne fantastiske råvaren. Skank av lammelår, fantastisk mørt og godt kjøtt, perfekt som en haustrett. Kok opp et par liter vatten i en kasserolle. Når det er varmt, så hiver du posen oppi. La den være der oppi ca. 30 minutter til skanken blir gjennomvarm. Ta opp posen forsiktig, for nå er det glovarmt. Klipp opp posen, spar på den gode steikekraften som er oppi der. Danner grunnlaget for en god saus senere. Tørk av skanken godt og brun den i en varm steikepanne. Begynn med litt olje, avslutt med litt smør, hvitløk og friske urter. Det gir en fantastisk smak til skanken. Nå er den egentlig klar til servering, så da er det opp til deg hva tilbehør du vil ha til. Jeg liker godt litt hjemmelaget potetmos, stekt spinat for eksempel, men her går det fint med rotgrønnsaker og andre ting også. Velbekomme!